En skuffa Fredrik Røkstad. Det så veldig sykt ut på 4-0, men så blir det faktisk kamp, da. Hvordan oppsummerer du det kaoset her? Nei, det er som du sier, det er jo kaos. Det er jo unødvendig at det blir 4-0. Jeg føler at de målene vi slipper inn er selvfølgelig for lett. Første gang åpner relativt ok og har en del farligheter, men det er klart at vi gjør det vanskelig for oss selv når vi havner under 0-2. Det er ja, surt. Og så syns jeg vi også åpner andre gang ålreit og presser på for å få en utligning, men igjen så slipper vi 0-3 og 0-4, og så får vi samla oss litt. Og så, ja, så blir det spennende hele tiden med at vi klarer å få inn tre skåringer. Så at vi kunne vel fått med oss et poeng her med maks tur, men det er klart det er jo det er vanskelig å hente opp 0-4. Men vi tar med oss i hvert fall moral. Men ja, nei, utrolig skuffa selvfølgelig. Jeg syns vi tidvis er ok, men det er klart vi skal ikke slippe inn fire mål. Da det blir tøft på bortebane, så det er veldig skuffende. Da blir det ekstra viktig med Skeid hjemme på søndag. Ja, det er klart det er det blir en viktig kamp for å slå tilbake, selvfølgelig. Det er vel det er en stund siden vi har tapt, så det er, jeg må si det er vondt, selvfølgelig. I hvert fall når det er lang tur hjem. Så ja, jeg er utrolig skuffa, så jeg orker ikke å begynne å tenke på den kampen ennå. Men det er klart vi skal slå tilbake der. Men vi får gjøre oss ferdig med den her først. Det er skuffende. Første tap i april, så får vi håpe det blir like lenge til neste igjen. Ja, vi håper jo det. Vi fikk oss en liten lærepenge i dag. Hva som kreves for å slå de beste lagene på bortebane. Og ja, vi må ta læring av det her, og så slå tilbake. Det er eneste måten å gjøre det på.